Jeg heter da Benedikte Brattfjord, er 21 år, kommer fra Harstad og studerer innovasjon og entreprenørskap her i Bø. Jeg valgte å studere ved Høgskolen i Telemark. Det var egentlig ganske tilfeldig da, men det er en av de få skolene som man ikke betaler masse penger for å studere innovasjon og entreprenørskap. Å studere her i Bø og i Høgskolen i Telemark, det er veldig artig. Det er alltid noe som skjer. Og det er et veldig bra studiesamfunn da, siden det er en sånn liten plass. De opplevelsene man får her som er mer spesielle, det er jo da at man får et mye mer samhold på de forskjellige studiestedene. Både, altså, du trenger ikke bare å henge med dem du studerer med i hverdagen. Man henger både med internasjonale studenter og folk studerer kultur, og det er veldig mye forskjellige mennesker man møter. I bloggen min så tenker jeg å skrive om hverdagen min, som består av trening og kosthold, blant annet, samt det å ha studentbedrift, som da er bacheloroppgaven min, og det som ellers skjer her i Bø da. Jeg vil blogge for høyskolen fordi jeg føler at det burde bli litt mer konkurranse om faktisk å studere her, for at det er faktisk veldig kult å studere her. Og man trenger ikke bare å gå på BI for å strekke seg høyt og få gode stillinger.